I dag la kommunedirektøren i Haugesund fram sitt budsjettforslag for perioden 2020-2023. Et budsjett med få overraskelser, sa Ole Bernt Thorbjørnsen sjøl. Trygt, sikkert eller litt kjedelig, var responsen fra politikerne. Han fortsetter jo der han slapp. Jeg er veldig glad for at det ligger inn en sånn start på et klimabudsjett. Det synes vi er veldig bra. Og så er det jo selvsagt ting vi må gå inn og se nærmere på nå de neste ukene. Mest gledelig er jo at det ikke er noe kutt. Vi har greid å få økonomien på plass sånn at vi kan videreføre de budsjettene som er. Og så styrkes de som har ligget med underskudd i år. Men vi skal nok gjøre noen justeringer, for det er ikke alt som er sånn som vi vil ha det. Men utgangspunktet er at det er ingen kutt på skole, ingen kutt på helse, ingen kutt på teknisk osv. Så det er et godt utgangspunkt. Så får vi se hva vi kan greie oss å trikse til etter hvert. Hva ligger øverst på lista når dere skal tenke på triksing? Nei, det første er jo selvfølgelig eiendomsskatten. Vi kan ikke redusere bunnfradraget. Det må vi jo øke. Og så må vi se litt, nå har vi jo fått signaler fra regjeringen. Og vi vet jo ikke helt om de 5% og 4% er på boligeiendom, eller om det også er på verk og bruk eller bedrifter. Så kanskje må vi justere i hvert fall den 5-15 til 5 millioner, og litt sånn forskjellig. Men det må vi se på i forhold til hva regjeringen har sagt. Ønskelista deres, hva skal du først inn og sjekke der? Nei, det er jo vi vil gi 1 million mer til frivillige. Det skal sjekkes inn. Og som sagt, økt bunnfradrag på eiendomsskatt. Det er de to viktigste ønskelistene. Og så kommer vi nok med noe mer også på investering. Noen småtterier som vi ønsker å få på plass. Så det får jeg holde litt for meg selv til vi har diskutert i koalisjonen. Men vi har noen snacks som vi har lyst til å sette ut, som står i samarbeidsavtalen. Det er et litt høyt investeringsbudsjett og òg helt klart utfordringer på drift. Det er et forventa resultat på 0,7, som er under halvparten av det som er forventa. Så her er det helt klart utfordringer for oss. Jeg tror vi må spare enda mer enn det kommunedirektøren velger å gjøre. Vi må nok ta noen innstramminger på noen av investeringsbudsjettene våre, og velge å flytte noen av prosjektene enten ut eller fremover i tid. Drøye 2,8 milliarder kroner skal Haugesund kommune bruke neste år, og kommunedirektøren er igjen nødt til å gjenta seg selv. Hvert år, sier du, fem år tror jeg du har sagt, at det er utfordrende tider og rammebetingelsene er krevende. Det måtte du si i år. Ja, og det er, jeg har nok liten troverdighet når jeg sier det år etter år, men det er alvor. I år vinner vi litt lotto, vi får litt mer inntekter som gjør at vi får et OK resultat. Hadde vi ikke hatt ekstraordinære inntekter, så hadde vi hatt et minusresultat. Og det er noe vi ikke ønsker. Så det er krevende tider. Det er flere og flere bemanningsnormer, det er mer og mer statlig styring som gjør at det lokale handlingsrommet blir mindre. Det er krevende. Skulle gjerne ønske at vi hadde en høyere driftsmargin. Skulle gjerne ønske at vi hadde enda mer penger til å bruke til gode tiltak. Jeg er dessverre trygg på at Haugesund kommune, som andre kommuner, vil ha flere oppgaver og få ressurser. Gitt de rammebetingelsene, så syns jeg vi leverer utrolig gode tjenester hver dag. Så jeg er fornøyd med at vi klarer å videreføre dagens drift og inn i økonomiplanperioden. Du vet hvordan vi er skrudd sammen. Selv om det er mange gode tiltak her, så kommer det til å bli fokus på alt det som det ikke ble plass til. Hva er de viktigste som står ut forbi? Nei, og heldigvis så snakker vi ikke noe om de som står på utsida. Vi tror vi heller skal snakke om det som er på innsida. De tjenestene vi leverer til barn og unge hver dag. I forhold til forebygging, i forhold til institusjoner, i forhold til at vi er blitt flere lærere i ungdomsskolen. Så at læringsarenaen blir enda bedre. Og jeg tror det skal være fokuset vårt. Hva er det vi gjør? Og ikke ha fokus på hva vi ikke gjør. Investeringene for neste periode sikrer Harasang skole, svømmehallen på Flåttmyr og ny flerbrukshall i idrettsparken. Ja, det blir altså en ny sårt tiltrengt ungdomsskole. Så skal vi da plassere den enten der skolen ligger eller der idrettshallen Harasallen i dag ligger. Vi skal bygge en ny flerbrukshall med to flater på. Og så skal vi bygge et folkebad på Flåttmyr. Det er de viktigste prosjektene. Og det er prosjekter vi ikke kan skyve på lenger. Vi er nødt til å få realisert disse prosjektene. Innen 2023? Innen 2023 så kan jeg fortelle alle de tingene som gjør at det blir vondt og vanskelig, og hvorfor alle hindrene som ligger i veien. Vi må passe på at vi kjører en prosess som har færrest mulig hindringer, og sikrer gjennomføring av prosjektene.